Min mann kom til Norge i 2015 på grunn av den vanskelige situasjonen i vårt hjemland i Midtøsten. Etter 1,5 år, og etter at han endelig fikk oppholdstillatelse, søkte vi om familiegjenforening. Jeg kom til Norge full av håp og glede. Vi hadde ingen barn ennå, men vi drømte om å starte et nytt liv sammen. Alt virket lovende. Jeg begynte å lære norsk og tilpasset meg livet i det nye landet. Jeg begynte på skole for å lære norsk og deltok også på en språkkafé for å praktisere språket. Der møtte jeg en kvinne som var omtrent på min alder, og vi kom raskt i prat. Hun bodde også i samme nabolag som oss, og etter hvert inviterte hun meg hjem til seg. Jeg satte pris på vennskapet vårt, og etter besøket hos henne inviterte jeg henne hjem til meg. Mannen min var hjemme den dagen, og de hilste høflig på hverandre før han dro på jobb. Kvinnen og jeg ble sittende igjen og prate videre. Hun spurte meg mye om mannen min og vårt liv sammen. Med tiden begynte vi å tilbringe mer tid sammen, og hun ble en nær venn. Hun bodde alene med sønnen sin og var en alenemor. Men etter hvert som vi ble bedre kjent, begynte hun å gi meg råd om hvordan mannen min burde behandle meg. Hun sa ofte at menn i Norge behandler kvinner annerledes enn menn fra vår kultur, og at jeg burde forvente mer fra mannen min. Hun sa at mannen må jobbe mer og tjene mer penger for å gi familien et bedre liv. Hun mente at vi burde bytte ut møblene i huset, kjøpe nye ting og leve mer, som de norske familiene hun kjente. Jeg visste at vi ikke hadde råd til slike ting, men tankene hun plantet i hodet mitt, begynte å påvirke meg. Jeg begynte å stille spørsmål til mannen min om hvorfor vi ikke kunne kjøpe nye ting, hvorfor vi ikke levde mer luksuriøst, og hvorfor han ikke jobbet hardere for å gi oss et bedre liv. Disse samtalene førte til spenninger mellom oss. Diskusjonene ble hyppigere og mer intense. Jeg følte meg stadig mer misfornøyd, ikke fordi jeg egentlig ønsket de tingene, men fordi hun hadde fått meg til å tro at jeg burde ønske dem. Etter hvert begynte jeg å sammenligne alt i livet vårt med det hun fortalte meg om andre. Jeg tenkte på hver eneste detalj i hverdagen vår, og det skapte en stadig større avstand mellom meg og mannen min. Etter hvert ble livet vårt fylt med krangler og misforståelser. Jeg følte meg mer og mer overbevist om at mannen min ikke gjorde nok for meg, at han ikke oppfylte mine behov slik han burde. Hun var alltid der for å bekrefte mine følelser, og til slutt ba jeg ham om skilsmisse. Mannen min ville ikke gi opp, han kjempet for oss, men jeg var allerede forvirret og full av tvil. Hun var der hele tiden, og hun forsikret meg om at det jeg gjorde, var det riktige. Til slutt sto jeg fast på beslutningen om skilsmisse, og jeg flyttet ut. Etter 2 eller 3 måneder begynte hun plutselig å trekke seg unna. Hun var ikke lenger like mye til stede som før. Tidligere så jeg henne hver dag, men nå var det sjelden, kanskje en gang i uken. Vi var ikke lenger i like tett kontakt, og det gikk lengre og lengre tid mellom hver gang vi snakket sammen. For 10 dager siden sluttet hun helt å svare på mine samtaler og meldinger. Jeg ble mer og mer bekymret og forvirret. Så, en dag fikk jeg beskjed om at hun hadde blitt kjæreste med min tidligere mann. De bor nå sammen, i det som en gang var mitt hjem. Jeg innser nå at jeg mistet mannen min på grunn av min egen dumhet. Hun stjal ham fra meg. Og hun lekte med tankene og følelsene mine. Jeg er veldig angrende på det jeg gjorde. Og jeg føler meg sint på henne for at hun utnyttet meg og manipulerte meg på den måten. Nå har denne kvinnen fått det hun ville, og hun lever et lykkelig liv sammen med mannen jeg elsker. Nå vet jeg ikke hva jeg skal gjøre. Bør jeg fortelle ham alt som skjedde?
Bør jeg innrømme min feil og håpe at han kan tilgi meg, eller bør jeg bare akseptere min egen dumhet og gå videre uten dem? Jeg er usikker på om han noen gang vil kunne tilgi meg for smerten jeg har forårsaket ham. Takk for at du lyttet til historien. Hvis du har en opplevelse eller en historie du vil dele, send den gjerne til oss. Vi vil kanskje dele den i en fremtidig video.